Musikken, liksom, har det med musikk også? Det har vært en kjedelig sak. Hva jodler vi? Eller sånn, står her på stemmeleder på en gang som jeg gjorde, og musikkanlegget på sitt vinter. Å, hei. Ja, men du, med den som står da for musikken på det stevnet, altså har Norsk Freestyleforening et musikkanlegg? Ja, så det er ikke snakk om at det, ja, akkurat. Det må du bare gjøre. Jeg fikk stund i kassa.